Så var det på'n igjen. Men forskjellen nå at de fleste av dere fullvaksinerte og på vei til å få tredje dose. Takk til alle som i snart to år har smittesporet, som har smittevasket, og som har tatt en ekstra helgevakt på sykehjemmen, og de som har telt unger i kohorter, i barnehagen, og som har undervist i klasser med frykt for å bli smittet selv eller smittet andre. Takk til alle ansatte, så er det for de som trenger dere aller mest. Ungdommer som synes ungdomstiden ble litt vanskelige med pandemien. De eldre som ikke kan få besøk av så mange som før. Og de med rus og psykiatri som har mye ifra før. Takk til alle som har strødd så vi kan gå trygt ute. Flomsikre så vattnet renner der det skal. Lag planer så vi vet hvordan fremtiden i alle stasjonsbyene og tettstedene skal utvikle seg til det beste for innbyggerne. Takk for alle minnene fra 2021. Sommerfesten i Sirevåg med NRK Sommerbåten. Og kommunedagen for alle ansatte i november. Der slo vi fast at teksten i sangen «De umulige» vel så godt kunne handle om dere, de kommuneansatte i H, om det å få til det utrolige. Vi klarer denne runden også, for det vi har stått sammen før. Dette året, med dette laget, viser hva vi kan få til sammen, om vi løfter i lag. Jeg er stolt av denne gjengen og dette laget. Riktig god jul, alle sammen. Kjenner kommunen og deg? Det er de som tenker seg av ungene. De som tenker seg av gamle mor som ikke kan stedle seg selv lenger. De som får vatten inn i huset og vatten ut av huset og slutter brenne. Vi sitter på musikkvideo. En kommunedag kan være en form for takk, ikke en fullverdig takk. For det er vanskelig å takke for de, spesielt de to siste årene, som vi vet har vært strevsomme. Det er jabbene som dreier, sier de, men det er også jabbene som sliter. Så jeg vil si takk for alt det arbeidet som har vært gjort. Og så går det mot jul. Julefred er et godt ord. For noen så ble det jul og fridag, for andre så ble det helgevaktet. Men jeg vil håpe på at vi alle kan få litt tid, litt ekstra tid med noen som vi er glad i. Så jeg har lyst til å ønske alle en fredelig og god julehøytid. Det er kommunen din!